En. Vent litt. To. Nei, start deg. Nei, den her blir ødelagt. Jeg skjønner ikke helt hva du prøver å redde. Det gule. Nei, muskel. Hva er muskelen? Er det hvite? Det er hvite. Ja, sånn til det var sånn. Det er oransje rongen da. Oi. Rong. Mm. Jeg synes den er god da. Så nå synes vi vil se på mamma vil klemre fingeren til den, ikke? Jeg klarer ikke det her. Se det. Ja, ja, ikke verst. Oi, den der synes vi var bra. Jeg har klart flere som er ganske fine her, altså. Men rongene må man spise dem? Nei, nei, nei. Jeg tror den får det levende kvelden dem, for det kommer en boble. Har du tatt bildet? Nei, nei, nei. Filmer du nå? Ja.